Spørsmålsrunde del 2. Godtar dere oss lesere på den ekte Facebook-profilen deres? Morten? Nei. Nei. Jeg må ærlig innrømme at jeg har mistet litt oversikt over min Facebook-profil, så ofte tar jeg noen raid, og så godkjenner jeg deg av mange felles venner med det jeg tror jeg har sett eller noen plass. Hva bruker du pulsklokka til? Bruker du mye penger på treningsutstyr? Jeg har en Sunto-klokke, så ser jeg hvor langt det løper, hva gjennomsnittshastigheten er. Ja. Ikke så mye mer enn det. Jeg er ikke så flink å bruke den, for veldig lite teknisk av meg, så jeg vet at det er masse funksjoner, men jeg har ikke lært med det enda. Når det gjelder penger på treningsutstyr, så er vel svaret nei. Nå for tiden så får jeg det meste egentlig sånn halvveis kastet etter meg. Så nei. Og jeg gjorde ikke det før heller. Men nå har jeg mye treningsutstyr, men det er fordi mye blir sponset. Jeg har siden barndommen vært overvektig, selv om jeg har drevet med trening fra ung alder. Uansett hvor mye jeg har trent, så har jeg ikke blitt noe særlig mindre. Blant annet gått på Red Rode-klubb i ett år, men ikke hjulpet noe særlig. Jeg vil bli slankere og sterkere for å kunne mestre mer i hverdagen, men vet ikke hva jeg skal gjøre. Har sjekket stoffskift, og det var bra. Har du noen tips, anbefalinger? Det er jo vanskelig å si når man alle tips og råd om trening og kosthold, når man ikke kjenne til den personen og den kroppen det gjelder. Jeg hadde anbefalt å gå til å snakke med en endokrinolog, som er en hormonspesialist. For veldig mange leger sjekker stoffskiftet, og så er det på en måte, har du de riktige verdiene, så går ikke noe dypere enn det, men med en endokrinolog så kan du kunne se litt nærmere på om det er andre ting som er i ubalanse. Og utover det så tror ikke det er så mye mer jeg kan tipse om. Det virker som om du har prøvd det mest egentlig. Så prøv en endokrinolog. Jeg vet jeg har de fleste private klinikker har det. Det er litt dyrt, men det er nok verdt det. Jeg lurer på hvordan du deler opp treningen i løpet av en uke. Deler du opp intervaller, turer, bein, armer og så videre? Det varierer litt fra uke til uke. Jeg trener stort sett fullkroppsprogram når jeg trener styrke. Det er sjeldent jeg kjører kun bein eller kun overkropp. Og utover det så er det ikke noe sånn fast plan på det. Jeg kan gjerne løpe motbakkeintervall og styrke på samme dag, eller kjøre klatring og kampsport på samme dag. Så det er ikke noe sånn konkret inndeling på det, nei. Det er også på om det er mulig å få PT-teamet med deg, og hvordan man får det. Det kan man dessverre ikke. Jeg har liten kapasitet til PT-kunder. Nå har jeg et par stykker som jeg jobber tett med, og det er i grunnen det jeg har kapasitet til akkurat nå. Men det går an å sende en mail, og så kan jeg ha den mailen i bakhodet til det eventuelt skulle være mer kapasitet. Og hvordan du har arbeidet deg frem til der du er nå, har du trent på egen hånd, eller fått timer og så videre? Det var stort sett egen innsats, men ofte når jeg finner noe jeg er interessert i, for eksempel kampsport eller klatring, som jeg har lyst til å bli bedre i, så kan jeg gjerne ta noen privattimer med noen bare for å få en god start. Men når jeg var yngre, så var jeg stort sett alene. Du skrev for litt siden et innlegg om at du hadde gått fra 57 til 65 kilo. Hvor ligger du nå? Er du fornøyd med vekta di? Det stemmer, for et år siden så satte jeg inn en hormonspiral, og etter et par måneder så begynte jeg å legge på meg, fikk uren hud, håret mitt var rart, alt var litt rart, og jeg kjente ikke helt igjen kroppen min. Så fikk jeg beskjed om at det kunne være i slik en tilvenningsfase, og så gikk det seg til noe jeg ikke gjorde, og jeg fortsatte å legge på meg, og fortsatte å prøve masse forskjellige treningsprogrammer, og prøvde å variere, og prøvde å løpe mer, og alt mulig, men ingenting hjalp egentlig. Var sjekket med for stoffskifte, var også endokrinolog, fant egentlig ikke helt ut av det. Jeg var på det meste 68 kilo, som er ja, en 8-9 kilo mer enn det jeg har veid stort sett hele livet. Og var ganske desperat i tider, og nå veier jeg 62 kilo, og jeg har ikke kanskje si at jeg har gjort noe annerledes egentlig enn det jeg har gjort det siste året. Det bare virker som om plutselig ting har løsnet igjen, og jeg har kommet tilbake til der jeg var før.
Så nå jeg fornøyd med vekten min nå. Der jeg fortsatt litt igjen. Ikke i forhold til vekt egentlig, men for å bygge opp enda litt mer muskelmasse og komme i bedre form. Men jeg fornøyd. Hvor høy vi? Morten, hvor du? 1,38. Og jeg 1,62. Gjør noe spesielt for å ligge på en jevn fettprosent gjennom hele året? Egentlig ikke. Jeg tror det går litt av seg selv. I det blikket man har et kosthold som er en livsstil og ikke en diet, så vil det på en måte være stabile forhold, tenker jeg. For å få den kroppen du har du bare trent med egen kroppsvekt og utfordret deg selv med ulike øvelser, eller bruker du å gå på treningssenter? Jeg tror den kroppen jeg har er en god kombinasjon av gode gener, som gjør at jeg bygger lett muskler, og selvfølgelig en god dose treningsmengde med variert trening. Det er ikke bare kroppsvekttrening inne i bildet, det er også vekt innimellom, jeg gjør kampsport, klatring, så det er et resultat av variert trening og god genetikk. Jeg lurer på om du pleier å tøye ut etter trening, eller tøye seg ellers. På bildet ser det i hvert fall ganske myk ut. Jeg er ganske myk, det også er litt ufortjent. Jeg har mobile ledd uten at jeg gjør så voldsomt mye for det, men jeg driver en del mobilitet i løpet av uka, og der er det dynamisk uttøying, det vil si at det holder ikke en posisjon lenge for å tøye ut, men at det gjør den flere ganger etter hverandre. Kan du lage et innlegg med mange freshe treningsantrekk? Gjerne med info om hvor det er kjøpt. Det kan jeg gjøre, det ligger også en YouTube-video ute på kanalen min, der jeg viser litt av det jeg har i skapet mitt. Tips til å øke muskelmasse i lårene og beina. Der er det bare å trene bein. Alle øvelser, knebøy, markløft, motbakkeløp, kroppshopp i trappe. Alt du kommer på som involverer beina vil kunne øke muskelmassen din og styrken der. Hvilke øvelser anser dere for mest effektivt for flat mage og spredt rumpe? Den kan du svare på måten. Flat mage, den viktigste jeg synes er kosthold, egentlig. Men også egentlig bare variert øvelse på mage. Tenk at en flat mage er hovedsakelig du spiser, ikke hva du trener. Og at det er ikke nødvendigvis mageøvelsene som vil være det mest effektive for å få en flat mage, men heller fullkroppsøvelser der så mye av kroppen er involvert for å ha så høy forbrenning som mulig under treninger. Så et godt kosthold og variert trening, kan man vel si. Rumpa, den og det er du som svarer. Jeg kan ikke tilføye meg på det. Ja, fin rumpa, ja. Minibands, det bruker jeg masse. Knebøy er en god øvelse for rumpa. Hip thrust, booty builder, hvis du har det. Synes Morten der å komme inn i denne familien og dens hverdag? Den har egentlig bare glidt inn i veldig naturlig. Og egentlig ikke innsett før jeg bare vært midt oppe og hatt en unge på ryggen og en i hånda. Så det har egentlig bare vært en naturlig ting for meg, og jeg har blitt like glad i de som jeg har blitt i Georgine. Så det har egentlig bare gått seg til etter hvert. Jeg har hatt en veldig flink far, så jeg har prøvd å sette mye og tenkt tilbake på hva han har gjort med meg. Og overført det videre til de barna her, og det har jeg veldig mye glede av selv også. Typisk frokost i huset? Egg, bacon, avokado. Havregrøt. Havregrøt. Cottage cheese og queso med bær i. Sant. Ja. Det er typisk. Knekkebrød. Knekkebrød. Favorittmat, gjerne favoritt cheat food. Min favorittmat, potetball, innsidende salater. Sånn som den du lagde nå sist. Som ligger på bloggen. Kanskje grøt? Risengrynsgrøt, pasta med tomatsausen til pappaen min, pizza eller yoghurtnøtte. Jeg kan fort spise yoghurtnøtte til middag. Hva er all energien fra, og hvordan du har det gøy hver eneste dag siden du trener så mye? Blir det aldri tungt? Det blir ikke tungt på grunn av trening. Jeg tror ikke det er noen gang jeg føler meg sliten av
av treninga. Jeg tror det er det jeg får energi av. Det er verre når jeg ikke trener, at jeg dropper det fordi jeg ikke gidder, eller ja, eller jeg sitter og ser på 3 episoder av The Bachelor. Så jeg tror det er da jeg føler ting er tungt, når jeg ikke trener. Hva jeg gjør for å ha det gøy? Leker slåss med Morten. Brystedribber. Rydde, jeg elsker å rydde. Jeg elsker å sortere skapet mitt. Og hørte musikk. Hørte musikk. Og danse med ungene, og vi danser masse i stua. Jeg og Morten danser til med liten ungene har lagt. Ja. Hva gjør du på typisk hverdag når ungene er i barnehagen og skole? Da jobber jeg. Som regel trener jeg først, med en gang jeg har levert deg, og svarer jeg på mail. Det tar ganske mye av arbeidshverdagen min. Regnskapsføring, blogging, PT-timer, workshopper, fotoshooter, møte med potensielle samarbeidspartnere, eller samarbeidspartnere jeg allerede har. Litt forskjellig. På kvelden når ungene er i seng, hva gjør vi da? Slåss, prøver å finne en film. Ja, som vi aldri finner. Spiser litt yoghurtnøtter. Ja, jeg sitter ofte og jobber på kveldene. Sitter bare og trykker på mobilen og PC-en og ser på TV. Vi gjør ikke så mye spennende. Nei. Har du noe som motiverer deg de dagene når du ikke har lyst til å trene? Det må være at jeg vet innerst inne at det blir bedre humør av å trene. Når jeg ikke har beveget meg nok i løpet av dagen, så kan det bli ganske sånn kranglete på kvelden. Eller jeg begynner med lekeslossing som til slutt tar av, og så blir det sur, og så er det vanskelig. Og så jeg går og trener for ikke bare min del, men for hele familien sin del. Hvilke tips har du til noen som gjerne vil begynne å trene, men som ikke får med seg noen venner, og man heller ikke har motivasjon eller selvtillit til å trene alene på treningsstudio? Da foreslår jeg at du begynner ute, hjemme. Hjemmetreningsprogram, det ligger masse på min YouTube-kanal, det ligger masse på alle andre sine YouTube-kanaler. Så begynn der, bygg opp litt selvtillit, litt styrke, litt øvelsesrepertoar. Så kan det hende at du er så fornøyd med hjemmetrening at du fortsetter med det. Og hvis ikke, så beveger du deg inn på treningssenteret når du føler deg litt bedre form, eller litt bedre rustet for det. Siste spørsmål virker til å komme fra en virkelig trivelig person som kaller seg selv Realisten, og han er da ute etter å stille både meg og Morten til veggs. Han skriver, eller hun, hvilke tanker har du om fremtiden når funkygine-konseptet kanskje ikke selger lenger? Savner du dere noen gang en vanlig jobb? Hva når fotballen må legges bort? Snakker dere om utdanning, etc.? Dere er begge veldig unge, og Jørgen har fått en dose livserfaring som kan skremme bort mange menn. For å lære på et tidlig stadie, og måten involveres i livet på alle plan. Får dere noen gang råd om å holde igjen litt, og kanskje ikke dele alt? Er det noen profesjonelle som har gitt råd om at hverdagen kan komme, og at livet til Jørgen nå blir veldig allmannseie? Er det sunt å dele alt? Tanker rundt dette som ikke er en forsvarstale. Funkygine-konseptet er selvfølgelig veldig klar over at mye av det gjør baserer seg på popularitet og hvorvidt det er vinn eller ikke. Det er noe jeg tenker på stadig vekk, og det er derfor jeg gjør mange andre prosjekt som ikke baserer seg hovedsakelig på min merkevare, som man kan være gode produkt uavhengig av med. Så tenker jeg at mye av det jeg gjør når det gjelder trening ikke nødvendigvis er så avhengig av mitt navn og den jeg er. Så det tenker vi på. Så ikke bekymre for det. Når fotballen legges bort, Morten, hva skal du i alle dager skal du gjøre da? Jeg vet ikke. Nei. Vanskelig å si. Jeg håper ting kommer litt av seg selv. Vi har god tid til å tenke på fotballen og matten, når dere nå til som fotballspiller. Så er det at forholdet vårt er et par tidlig stare, og matten involveres i livet på alle plan, burde ikke vi holde igjen litt. Jeg tenker jo at det hadde vært litt tragisk om vi skulle dele hus sammen, og vi skulle ha 2 barn sammen, og så skulle vi ikke dele alt med hverandre. Hvis vi skal dele ting med dere, det er et valg jeg har tatt om å være åpen om ting. Det skjønner jeg at ikke alle nødvendigvis
synes er en god idé. Og de har retten til å la være å lese bloggen min, eller følge meg på Instagram, eller hvor det nå skulle være, del av disse tingene. Hverdagen kan komme, det er vi fullt klar over. Jeg føler egentlig at hverdagen kom ganske med en gang. Når man har to barn og er i full jobb og har masse prosjekter og ting som foregår i livet, så skal man henge med på det, så må man, så blir man ja, en del av hverdagen. Så jeg føler ikke vi går rundt og svever på en par rosa sky. Ja, vil du legge til noe på måten? Nei. Skal vi si oss ferdig?